Da er jeg på plass I Stavanger. Nå skal jeg sette kursen for gamle vikinghuset og treffe Erik Nevland. Følg med videre. Her på Vikinghuset. Bare hyggelig. Manchester United de kom på tredjeplass I årets Premier League-sesong. En litt berg- og dalbanesesong. Hva slags inntrykk sitter du igjen av klubben etter denne sesongen? Jeg sitter med et godt inntrykk etter denne sesongen. For så vidt jeg synes at vi ser litt av det gamle United igjen. At vi har, spillere som har lyst til å spille for klubben. Vi har en manager som... som virkelig brenner for det, og som tenker på klubben før seg selv. Så jeg veldig positiv til den sesongen som har vært, og jeg tror at det et godt fundament å bygge videre på. Mm. Man ser jo mye av den spillegleden blant spillerne også innen det laget, som det har vært savnet de siste årene også. Absolutt. Det har vært ganske kjedelig å se på United de siste 3-4 årene, men nå begynner det jo å bli gøy igjen, og det ser du jo på... på entusiasmen rundt alt også, at det gøy med Manchester United igjen. Ja, absolutt. Manchester United har en franskmann med navn Paul Pogba. Han splitter jo United-fansen enormt. Ekstremt viktig. En av verdens beste når han I flytsonen. Hva dine tanker om Paul Pogba og fortsettelsen? Ja, han splitter meg også. Ja. han... når han I humør, og når han... helt på sitt neste, så det jo klart det jo en verdensklassespiller som United har veldig god nytte av. Men når han ikke på den kanalen, så har det motsatt effekt. Men jeg synes jo at etter han kom tilbake fra skade nå og fått orden på kroppen og disse tingene, så synes jeg jo at han har vært veldig positiv. Og jeg tror hvis han motivert og klar, så tror jeg det kan være kjempe... Altså, nesten som en ny spiller for United neste sesong egentlig. Ja. Absolutt. Han splitter meg også voldsomt, men altså alle lag som skal kjempe I verdenstoppen trenger jo en spillertype som han, men for meg så, på det franske landslaget, så har han jo hatt Kanté ved siden av seg, Juventus hadde han jo Pirlo, så han virker jo også å være veldig avhengig av å ha en god makker på midtbanen. Ja, det klart alle. Det gjør for så vidt de fleste spillere nå. Ja. Det handler jo om laget, men så lenge han finner sin plass I laget og kan være med og bidra for at laget skal gjøre det bra og ikke kunne seg selv, så tror jeg at han en kjemper som en spiller som United selvfølgelig trenger for å ta opp kampen med de beste lagene. Mm, absolutt. Man ser jo under Solskjær, vi har snakket litt om det, at spillerne får jo frihet under eget ansvar. De spiller jo I forhold til slagkamp til Solskjær, men også får det lov til å utfolde seg på banen. Hvor viktig det som spiller å få lov til å uttrykke seg på sin personlige måte på en måte? Det nok jo variert fra spiller til spiller, vil jeg tro, men det klart, for sånne type spillere som United har, så det jo klart ekstremt viktig at de får utfolde seg og gjøre det de gode på. Sette sånne type spillere inn i et system, det veldig bra, men de må få lov å utfolde seg. Jeg var nok mer en type spiller som likte å ha klare retningslinjer. Jeg var jo ikke en sånn type spiller, men jeg tror for Uniteds del, så det en del av de spillere som absolutt må ha en sånn type rolle, at de kan utfolde seg. Mm. Så for din egen del, så ville du foretrykke spilt under Solskjær enn José Mourinho, for eksempel, med tanke på utfoldenhet? Ja, det kan du jo si. Det virker ja. Som det litt kjekkere under Solskjær, ja, absolutt. Og litt mer ansvar... eget ansvar, så jeg tror jeg hadde likt det bedre med Solskjær. Ja. Du skårte selv for Manchester United mot Bury I 98.
Kan du fortelle litt om den scoringen, og hvordan var det å score for Manchester United? Var det litt annerledes med tanke på at det var favorittlaget ditt? Hadde det noen betydning for scoringen, personlig? Ja, det klart. Det var jo en stor happening for meg personlig at jeg klarte å score for United, og ikke minst at det var på Old Trafford også. Det var jo, gjorde jo ekstra spesielt, så for min del så var jo det for så vidt en, kall det gjerne en uoppnåelig guttedrøm som gikk i oppfyllelse egentlig, som gjorde at akkurat der og da så er det jo mer, da er du jo inne i en hverdag der du omgås dette daglig, og da tenker du gjerne ikke så mye på det, da tenker du egentlig bare hva blir det neste, men når du blir litt eldre og sånn som jeg er nå, så synes jeg jo det er veldig kjekt å ha det på CV'en og se tilbake på at du har scoret for United, som selvfølgelig det er og var favorittklubben. Ja. Hva slags forventninger har du til Manchester United den kommende sesongen? Jeg har vel for så vidt forventninger om at de utvikler seg enda mer i retning av toppen. At de kan være med å utfordre og i hvert fall være nærmere en ligatittel enn i fjor, og kanskje vinne et trofé i en eller annen køpp. Så jeg forventer en utvikling da, og det tror jeg bestemt at de klarer å få til, men jeg tror nok kanskje det er litt tidlig å begynne å snakke om ligagullet allerede i forhold til de, både Liverpool City nå som havner før i år, ligger nok litt foran i utviklingen, men avhenger selvfølgelig veldig mye av hva som skjer nå i denne perioden i forhold til nye spillere inn og spillere ut og sånne ting, men jeg forventer en utvikling, og jeg forventer at de fortsetter den positive trenden som de har hatt i år. Ja. Hva ser du på som styrkene og svakhetene til klubben per dags dato? Styrken er jo at de har mange, mange korte spillere på fremover på banen, i forhold til unge fremadstømmende spillere som er veldig, veldig spennende, og som har en lang karriere foran seg. Så er de nok litt sårbare bakover på banen i forhold til kanskje på midtstopperplass. Du har gjerne hatt litt mer dekking på venstre bekk, og gjerne noen mer dominerende spillere på midten, så det er nok en del puslebrikker som må på plass for at de skal kunne kjempe helt om ligagullet, men jeg synes at fundamentet som er nå ser veldig, veldig bra ut, og jeg tror det er en gjeng spillere som virkelig har lyst til å spille for United, og det tror jeg litt mer dypt i stallen og sånne ting, så tror jeg at det kan gå rett vei. Absolutt. Manchester United har jo også en av de mest spennende spiss-trioene i verden, vil jeg si, i Rashford, Martial og Greenwood. De har jo skåret nær 60 mål. Er det lov til å spørre, hvor imponert er du over de denne sesongen her? Jeg har vært ekstremt imponert, og gjerne spesielt Greenwood, som har noen avslutningsegenskaper som jeg nesten ikke har sett før. Det er faktisk helt ekstremt. Ja, så det er jo en spiller som kommer til å score ekstremt mye mål for United fremover. Martial har tatt midtspissrollen veldig bra, og begynner også å se ut som en verdensklassespiller, men han har variert veldig prestasjoner enn tidligere. Og Rashford, ja, han leverer, men han er ikke på nivå med Greenwood når det kommer til avslutninger, så han kan, hvis han får det på plass, at han setter de store sjansene sine, så kan det bli veldig artig. Men fremdeles skårer han jo mye mål, så det viser jo bare hva potensial der ligger det. Ja, altså det er på en måte måten han spiller på også, at han føler kanskje litt stort press, for han har jo dratt klubben gjennom mange kamper, store deler av sesongen også, så jeg tror nok det vil ta kanskje litt av trykket og presset på han også, ved at... Ja, han er nok den spilleren som er mest stabil i prestasjonene, men som igjen ikke har de ekstreme avslutningsegenskapene som kanskje de to andre har i forhold til, tenker jeg, på store sjanser og sånne ting. Men det er jo godt at det er noe som kan utvikle seg opp, så det lover jo egentlig bra. Ja. Vi ser på målene som Greenwood skårer også, det er jo noen, som du sier, det er jo noen vanvittige skåringer, så... Det er stort talent. Ja, det er helt ekstremt. Det er høyre og venstre, og
skudd som ja, ingen keeper har i nærheten av. Så, så det har virkelig imponert. Stort sett har jeg vært tydelig på at spissen eller spilleren i United må lære seg til å score litt enkle mål, som såkalte tap-ins. Hvor viktig tror du det er for de offensive spillerne at Stort sett er en tidligere spiss, og har den erfaringen som både spiller og trener? Ja, jeg tror... jeg vet det egentlig ikke, men det er jo klart han vet jo hva han snakker om når det handler om spissrollen, så, ja. Så det er klart det kan spillerne helt sikkert dra nytte av. Men nå er jo alle de friene en annen type spiller enn Ole Gunnar var i sin tid, men, ja. Men hvis de kan få litt av hans, hvis han kan lære dem litt av det som han hadde, så, mm. så blir det veldig gode spisser ut av det. Ja, absolutt. United har jo kjøpt en portugiser som har tatt Premier League med storm nå, tidligere, Bruno Fernandes. Han har jo hevet laget både med 20% og levert langt over, ikke evne, men prestasjonsmessig hvor fort han har tilpasset seg Premier League. Hvordan er det mulig at en spiller kan endre en hel klubb så umiddelbart? Ja, det er et godt spørsmål. Først og fremst er det jo en ekstremt god fotballspiller som er flink til å sette opp andre da, og det er vel en av det United har savnet mest de siste årene, at de ikke har hatt den spillertypen, og det er klart når de da får en brikke som faller på plass, så blir jo totalen veldig mye bedre, så det er jo nok en kombinasjon av at det er en brikke som har vært savnet ganske lenge, og som ikke har hatt, og når man da plutselig får den, så blir det en ekstrem effekt, fordi at du har så mange andre gode spillere der, så... Men han har overrasket meg. Jeg er ikke sånn veldig... jeg kjente han ikke så godt før han kom til United. Jeg visste egentlig ikke helt hvordan det ville passe inn. Men sånn som han spiller, og sånn som han passer inn i laget sammen med de spillere som er, så har det jo vært en genistrek egentlig. Og, ja, så han hadde jo en ekstrem målstatistikk, altså målpoengstatistikk i Portugal, men han, som han selv sier også, så har det hjulpet han at han har vært i Italia også. Ja. Så han har tilpasset seg et eller annet tidlig, som han selv har sagt i tidligere intervjuer. Ja. Ja, klart, all erfaring du får med deg i løpet av karrieren tar du jo nytte av, så det er klart, det er helt sikkert en verdifull erfaring for han, og ja, nå vil han få høye forventninger til neste sesong, så skal det bli spennende å se om han klarer å leve opp til det. Ja, det blir vel all eyes on United kommende sesongen. Kjenner litt på en del på enkeltspillere. Og du har jo for eksempel David Gea, som har hatt litt utfordringer denne sesongen her, vært under til dels kritikk. For meg så er det litt sånn, man roper fort ut med spilleren når han har litt motgang, og David Gea har jo vært årets United-spiller 4 år. Han vant Golden Glove i 2017-2018. Hva synes du om David Gea? Ja, han har vært ustabil i forhold til prestasjonene som han har hatt i år, synes jeg. Samtidig så har han også prestert høyt nivå. Han har gjort noen tapper som du ikke skulle tro at han skulle gjøre. Så det er jo sånne perioder alle fotballspillere går igjennom. Ingen fotballspillere er på topp i hele karrieren, så du vil få daler der du gjør noe som du ikke normalt pleier å gjøre, så Solskjær har klokketro på han, og jeg tror også at til neste år så kommer han helt sikkert til å ta dette videre og prestere på et stabilt nivå igjen. Det tror jeg, det er ikke tvil om at han er en av verdens beste keepere uansett, så absolutt. Så jeg tror... men det er ikke tvil om at han har vært litt ustabil og kostet noen poeng i år. Ja, United har jo, som mange beskriver, også verdens beste andre keeper, Sergio Romero, som de ikke gangene han står, så holder han jo ofte nullen, og han står jo som han har stått hele sesongen, så han tjener nok litt på presset også fremover. Ja, helt klart, helt klart. Og de har hentet oss noen som lurer i bakgrunnen her, som selvfølgelig kan være en vanskelig situasjon når du har en så god keeper som er på lån, og som kanskje krever litt mer, så... Så det er klart, her kreves det egentlig veldig bra management for at dette skal bli bra, så har Solskjær en liten utfordring sånn. Ja, ja, jeg er veldig spent på hendelsen av fremtiden, for jeg tenker litt tilbake, så hadde man jo Ben Foster også, som mange ville ha som første keeper, og det var litt med hvordan man er som keeper også. Hendelsen er kanskje, kan fort være en keeper som er vant til å få mye skudd på seg. I United får du ikke like mye skudd på deg, da må man på en måte være mentalt forberedt på når det ene skuddet kommer da.
Så det blir veldig spennende å se. Absolutt, men det lover i hvert fall godt at de har en ung, ung keeper som allerede er på et så høyt nivå, så, ja. Så det lover bra. Ja. Man må jo alltid tro på eget lag, så da sier jeg når Ole Gunnar Solskjær vinner Premier League med Manchester United, kan vi da kalle det tidenes største Norges idrettsprestasjon? Ja, det tror jeg nok at vi kan. Jeg synes jo det er veldig vanskelig å, ja. Å sammenligne idrettsprestasjoner på tvers av idretter. Ja. Men at det er det største som har skjedd i norsk fotballhistorie, det tror jeg nok vi kan si. Uten at jeg skal ha tenkt så veldig nøye over det. Men uansett at vi har en nordmann som er manager i verdens største fotballklubb, og for oss verdens beste fotballklubb, så er det klart at det er jo stort. Og det viser jo mediedekning, det viser jo alt som skjer i media og alle ting, at dette er stort. Så det kan vi være stolte av, og i tillegg så gjør han en god jobb, så det er jo ekstra sett. Ja, absolutt. Jeg mener også at hele Norge burde være mye mer stolte av at vi har en nordmann som har trener en såpass stor klubb, som ikke bare kan åpne dører for kanskje andre unge manager-talenter, kan være en inspirasjon og vise at alt er mulig innenfor fotballen også som trener. Ja, absolutt. Det er klart det er inspirerende for trenere rundt omkring, men det er klart det for oss United-fans, så kan vi gjerne synes det, men jeg vet ikke om alle Liverpool-fans er helt enige i det, men jeg synes jo at for norsk fotball så er det jo bra, ja. Både, så du sier, trenere og spillere, så gir jo den inspirasjonen at faktisk så kan vi ta det helt til toppen her i Norge. Ja. Til slutt, hvis du skal tippe topp 4 neste sesong, nå er det fortsatt overgangsvinduet, du har jo ikke kommet helt i gang, men hvis du skulle se for deg topp 4 neste sesong, hvordan ville det sett ut? Ja, det var tidlig det på Tidlig spørsmål. Men City Liverpool vil jo være der oppe, United vil være der oppe, og så tipper jeg Chelsea, altså. Jeg har litt tro på Frank Lampard som manager, så jeg vil si de 4. Ja. Så håper jeg jo at United er nøverst, ja. Men jeg er stygt redd for at det blir Liverpool eller City. Ja. Så det er ikke utenkelig, men gi oss et par år, så har vi det tilbake igjen, tror jeg. Ja, kjempebra. Tusen takk, Erik. Bare hyggelig. Da håper jeg dere satt pris på intervjuet med Erik Nevland. Det vil komme masse mer av slikt i fremtiden. Jeg ville vært veldig glad hvis dere trykket på den røde abonner-knappen under. Det er selvfølgelig gratis. Og hvis dere vil ha varsel på når neste video kommer på mail, så bare trykker dere på bjella. Alt er selvfølgelig gratis. Vi prates!